Riktig god morgen, dere. I år som i fjor skal Elisabeth Andreassen, Alexandre Rybak og Didrik Solli Tangen ha sommerjobb sammen. Den 11. juli er det premiere på et flunkende nytt show i Tønsberg, klubben i Tønsberg. Og showet har det klingende navnet Bettan, Alexander og Didrik. Hvorfor gjør det vanskelig når man kan gjøre det enkelt, Elisabeth? Vi kan kalle oss for bad, da. Ja, det er litt kult. Bad. Man kan bade, og at vi er litt bad. Men du, her er dere altså alle tre. Ja. Velkommen, Alexander og Elisabeth og Didrik. Takk. Dere har rett og slett funnet ut at dette er noe å gjenta. Suksessen var et faktum i fjor, og da kjører vi på med et nytt år, Alexander. Definitivt. En ting er jo publikumssuksess, det er veldig koselig, men nesten enda viktigere var at vi aldri ble lei av dette her. Vi koste oss på hver konsert. Og så var det at vi hadde jo kjempe morsomt opplegg i fjor, men backstage og sånn, så viste vi sånn nye talenter for hverandre som vi... For eksempel hva da? Nei, det får man se i år, vet du. Ja. Man tenkte sånn, hæ, hvorfor gjør du ikke det på showet da? Det er jo så morsomt. Så, ja, vi får gjøre det neste gang da, hvis det blir... Og så blir det det, heldigvis. Ja, kjemi er fantastisk. Ja. Det er humor, og det er gjensidig respekt. Ja. For ulike sjanger. Ja. Og gutta er proffe, de er liksom klassisk utdannet, og de er både klassisk sang og klassisk spill. Og hun er svensk utdannet. Ja, og svensk utdannet. Ja. Og så er hun jo litt klassisk også. Ja. Men du, dere, altså det at dere blir aldri uvenner, jeg mener jeg har hørt et eller annet om at det noen gang kan bli litt trangt, og noen må ut og få seg litt luft, og noen orker ikke mer, og Didrik, jeg vet ikke om det... Jo, nei, det kan nok hende at det var meg. Altså, jeg er jo ikke en person som har ganske lang lunte, da, for å si det sånn, men det var vel øvinga til den turnéen som vi hadde i vinter, som på en måte, hvor jeg hadde ikke fått noe særlig mat, jeg husker det. Ja, da måtte jeg bare gå, så det var, men det er liksom kanskje den eneste gangen, i hvert fall jeg har følt at... Jeg har fortrengt det. Ja, ikke sant, der ser du det. Vi ler jo av hverandre. Jeg kan merke at tidene forandrer seg litt fra før i tiden når vi øvde. For det som jeg kan bli litt småirritert på når vi øver nå, det er disse mobiltelefonene som hele tiden skal leve. Ungdommen, vet du. Og da sier jeg, nå slår dere av mobilene, så vi får litt fokus her. Alt man twitteres og facebookes, det er ingen som lever livet sitt lenger. Nei, man gjør jo ikke det. Man går på konsert, og så er man på Twitter, i stedet for å se på hva som... Du også? Nei, ja, men jeg ser på konserten min ofte at det er... Ja, det er et sånn fint folkehav, og så er det svart, og så er det alltid en eller to som man ser sånn opplyst, som driver og twitter om hvor gøy de har det. Det må dere prøve å unngå i Tønsberg i år, da. Ja. De leverer et så bra show at folk bare legger mobilene sine vekk, og da har du liksom fått den. Nemlig. Men Didrik, er det en rød tråd? Ja, det er en rød tråd. Og den har vi med oss hvor enn vi drar, så den, det er viktig, så det, så det må vi ha, viktig for showets helhet, men klart, det er jo en blanding, showet er jo en blanding av litt revy og altså konsert, vi har jo mye sang, ettersom vi er sangere alle mann, og så er det blanda inn en god dose humor inn i... Vi gjør jo... Det er veldig løst. Vi gjør jo mye nær av hverandre. Mm. Eller vi gjør nær av Didrik, da. Mest. Litt sånn guslig, da. Jeg får oss en sleng. Ja, men jeg biter tilbake. Og så lager vi en veldig, veldig morsom nummer av Didriks reklame for resirkulering. Ja! Det er et veldig populært nummer. Det blir folk meget glad for. Når Didrik kommer inn med melkekartongen, så skjønner alle hvor vi skal. Ja. Men det er altså en nytt show, så de som gikk i fjor, de kan trygt komme i år. Ja da. Og det er flinke folk som står bak tekstene, ikke sant? Tom Sterry. Rune Dahl Bjørnsen. Ikke bedre enn det. Rune Dahl Bjørnsen. Ja, de hjelper oss å skrive, og vi kommer med ideer. Og så er det jo flott band nå. Ja. Øystein Lund Olav som leder orkester. Og det er nesten sånn at du har liksom litt lyst til at det skal være en solo, instrumentsolo, for det er så fint da. Og det kommer det til å bli. Ja, det blir det. Ja, Børge Are Halvorsen kommer til å... Scheine, med sin saksofon. Så her er det liksom toppfolk fra begynnelse til slutt. Men dette her med sommerferie, da, det betyr ingenting for dere, eller? Det er greit å jobbe hele sommeren? Det betyr alt å gjøre dette her i Tønsberg. For meg er det
for meg er det ferie. Ja, å være superforberedt, ikke sant, før premieren. Mm. Og da er det jo bare å kose seg hver kveld. Mm. Og sånn er det jo at alle kommer og besøker oss der nede på hotellet, og vi koser oss, sen har vi noen fridager, og da drar vi av gårde til hytte og Tjøme og Kragerø. Og når jeg sier kose meg hver kveld, så mener jeg på show, da. Ja, jeg skjønner det. Jeg skjønte det. Jeg tenkte ikke på noe annet enn det. Dere om det, altså. Jeg skal ha 3 uker ferie etterpå, jeg, da. Det skal jeg, ja. Da blir det ferie, nesten hele august. Men i fjor ble det jo en vinterturné, så det kan jo skje igjen, det, hvis dette her blir en sleger. Vi får se. Det blir en vinter neste år, også. Vi booket jo den turnéen rett etter at sommershowet var ferdig, så det... Det var en fantastisk hyggelig turné, forresten. Dere sitter jo her og er rørende enige nå, men jeg har en følelse av at det er du som er sjefen, Elisabeth, eller? Nei, jeg vet ikke det. Jeg har vel litt erfaring å komme med når det gjelder små diskusjoner, kanskje. Men så er det jo så hyggelig å få disse freshe gutta inn med sine ideer. Og, så det er helt, egentlig helt perfekt. Liberalske tenkninger også. Nei, men det er helt perfekt. Liberalske tenkninger. Jeg blir litt yngre, og de blir litt eldre. Og så hører du han har... Ja. Han kommer med noen sånne blindskudd. Han har ord i sin mark. Ja. Ja. Du, og Fela er med. Ja, ja, ja. Ikke nå, men altså på showet. Ja. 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 Selvfølgelig. Da bare... lurer jeg på en ting, fordi at det er jo premiere 11. juli, og tidligere, Alexander, så vet jeg at du har vært litt sånn sleivete med å liksom passe tida. På premieren? Nei, altså sånn generelt til øvingen, at du kommer liksom når det passer deg. Men sånn er det ikke lenger. Han har blitt mye flinkere. Er han? Ja, ja. Ja, har jeg? Ja, det har du. Okay, vi har vært streng med Alexander der, og han har blitt mye flinkere. Men du har bare ikke merket det. Nei, ja, jeg har blitt litt moden. Jeg har ikke blitt voksen. Nei. Nei. Det har ingen av oss blitt. Okay. Det er veldig bra. Vi liker det sånn. Du, tvi, 11. juli. Takk. Og vi kommer til å hylle Tønsberg litt også. Det kan vi jo si. Ja, det er veldig bra. Det er vel fortjent. Ja. Sommer-Norge generelt. Håper vi det blir en fin og varm og god sommer for oss alle. Og masse bra sommershow.